萨波迪。Denne gangen så er det jubileum, og da skal vi prøve å gjøre det på en litt annen måte. Da skal vi jobbe i stand. Som en generell notis, vi gjør alt for lite tabber ute dags. Vi var mye flinkere til det før. Men her kommer det noen små klipp. Vi begynner med det gyldne snitt. Og liksom bruk det. I dere aktualitetsmagasinet var jo en tabbe i seg selv. Og en sånn forklaring med et så langt nummer, og så plutselig kommer det inn i høvet at det her er liksom at kunne vært et telefonnummer. Ja, nei, så er det selv. Hele kroppen er bygd rundt det gyldne snitt. Og det gyldne snitt, det er reknet ut til å være 1,618033989. Nå kan de begynne å gjøre det. Oi. Joar har noen artige ideer. Særlig når han står oppe i ja, gamle Hegle, Munkeby, der noen plass, og tar en rundsveip og forteller om hvor fint det er i Okkenhaug. Svar. Ellers så har vi Okkenhaug. Altså, det er ikke bestandig at vi vet når kameraet er på. Det er ikke noe lurt å kjøre sånn som det her er. Du, det her gikk vel litt fort. Fikk førekortet på bingo. Åja. Når vi hadde de arkeologiske utgravingene, så hadde vi en episode med den her slynga. Og da er det om å gjøre å liksom komme på de rette kommentarene. Og ikke alle blir rett. Du vil finne noe igjen. Ja. Oi, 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 oi. Åja, min henne hen er jo sånn slynge de hadde for 600-700 år før i Kristus. Da brukte de sånn slynge, sjø. Ja. Hadde de stein nede i hilskrevet. Det kan jeg ikke si. Ufta. Nei, vi må ta den. Det ble med en utgave av eddik og bakepulver i aktualitetsmagasin nummer 7. Det ingen visste var at vi hadde gjort et forsøk på dere før. Det var ikke så vellykka. Bare se hen. Det blir vel ekstra spennende i dag da, når vi sitter under høyspenten. I midtpusters i dag, så har vi fått en oppskrift på eddikkak. Det skal vi lage i dag. Så jeg har tatt med meg en bolle. Og så har jeg med meg en skvett med eddikksjø. Det var veldig enkel oppskrift. Det var bare å ha eddikken oppi bollen sånn. Fra skvett. Så for at dere skal gjøre det selv. At det skal heve seg dere, så må vi ha oppi bakepulver. Og det er jo bare å ha oppi sånn det da, egentlig.
så er det noe bare å røre rundt denne igjen og vente. Det var noe rart fresing da. Hen. Det er så spennende å se på at rumpa mi dovner bort. Jeg tror vi trygt kan fastslå at det henne er helt tabbeklitt. Det ser ut nå oppe. Melksup. Det ble bare melksup. Og så freser det liksom. Det var veldig like artig å sitte og se til noen som har hatt nykopp i vatten. Nei. Henne det. Kutt, kutt. Til slutt så tar vi med en av Joars tradisjonelle. Det var under Trondheim Marathon. Og hva han så, det er det bare han som vet. Svein. Det var en kort og fyndig versjon av tabletklippkolleksjon nummer 10. Vi lover ut å gjøre mer tabba.